Og kjære søsken, hver dag så opplever brune og svarte nordmenn den samme jævla rasismen. Våre barn opplever rasisme akkurat som Marita sa I barnehagen. De forteller om hvordan de blir kalt apekatter. Hvordan de skitne fordi de brune og ikke får lov til å røre lekene. Og det blir ubehagelig for disse ansatte. For de jo ikke ansatte der for å ivareta disse barnas, svarte barnas behov. De skal jo lære de norsk. Vi skal jo alle bli integrert. Barn som blir født på Ullevål sykehus og Ahus får beskjed om at det norsk som viktigst. Huden din ikke så viktig. Det ingen som ser på at de ansatte, det de brune ansatte som var der tidligere, som kunne si fra om dette, ikke lenger der. Fordi kravet om å kunne, om å ha norsk prøve 3, utgjør en større bekymring for våre politikere. Jeg vil ikke ha det sånn. Og jeg vil ikke ha det sånn at sentralisering, nedleggelsen av Stovner politistasjon og Mortensrud politistasjon kommer til å føre til en mer amerikanisert politistyrke I Oslo. For når politiet ikke kjenner ungdommene, så kommer de til å stoppe ungdommene våre. Min nevø ble stoppet. Han var 14 år gammel da han ble stoppet. Og han og hans venner ble anholdt I 45 minutter med håndjern. Denne episoden ble ikke loggført av politiet. Jeg vet. Og hver gang ungdommene våre blir loggført, så blir det faktisk ikke loggført. Fordi, nei, du var kanskje ikke den som skulle tas. Jeg har 5 brødre. Jeg har observert min mors bekymring hver gang de ute sent. Min mor ikke bekymret for at de skal finne på noe fælt. Min mor bekymret for hva samfunnet kan gjøre mot de. Jeg har selv et svart barn. Og jeg bekymrer meg for den dagen han skal være ute lenge med vennene sine allerede nå. For hva det som kommer til å møte han? Mamma kan ikke alltid beskytte barnet sitt. Men det jeg har valgt å gjøre, mine venner, at jeg har valgt å organisere meg. Jeg har valgt å gå inn I politikken og være I de rommene der vi ikke Det ingen politiker med svart hud der inne. Vi får gjort noe med. Og Erna Solberg har satt rasister I regjering. Hun har gjort de til justisministere. Og hun har godtatt måten vi blir behandlet på. Så det på tide at neste gang det et valg I Norge, at dere sier ifra.